Velkommen til fuglatáttur. Og I dag får vi at område en av okkara kjente og vøkron høyafuglen, som Mýrisnípa. Jeg vet ikke ikke i henen, og jeg finner ordentlig folk av nærum at stuja en fugl som brottelig for å flå bort fram og fire føttene der. Så du helst kommet fram en av Mýrisnípa. Mýrisnípan en av okkara vanlige bofuglen. Mýrisnípa kan suttjast I førjen alt året, til å passe av stånden og flytte sore etter av vetre. Ekkjenta Mýrisnípa-levet av boplassen nærum uimynd av føresk og sommare og alvarkjent og ljøs og føresk og sommarnottene. Ta det stilt I veksjonen og mjørskatam Mýrisnípan mest virkjen, og ta høyres dette inteslige og særsterke ljøve. Mýrisnípa-levet til ikke et låt, men stenst av at itstå velfjærene darra, ta Mýrisnípan flyger lengt opp I loft, og så støyde seg nyer vid fotlare fyr. Såleis kan hon halda av og I tøymavis, begge av dege og av nått. Mýrisnípan to ikke bare uimynd av frishelle. Av vare kunne øyler barder standast av Mýrisnípnar berjast økja røyrast, og stedjaner berjast bøvner. Hese strøy kunne halda av I flere tøymer, her Mýrisnípnar berjast og garstast. Mýrisnípa en sera vekefugler, ikke så løydelig støtt, men rattliga mjå I skapet. Hon hever lengt og klant nev, rattliga brun og gildsbrøklottan kropp, og hever 4 kjønskar gula røyper etter bætsjene. Mýrisnípan en av okkara vanlige bofuglen. Bofuglaner I Íslandi, Førjun og skotsk og øtjennom av underslagen Faroensis, medan underslaget Galinago av europeiska mainlanden sast som flytefugler her av landet. Bofuglaner I Førjun ofta morregere enn fuglaner av europeiska mainlanden. Tau kunne bei holdim og rattliga ljøslit frabrykte suttjast her av landet. Mýrisnípa versper I mai-juni og røyrast ut I henen. Vanliga versper bøvan, øyna for ordliga, men gåar kan hon ta verspa tverrfyrir. Hon kan verspa 2-5 egg, men versper I mial 4 egg. Bøvan bøler sjolv eggnon og 16-21 dier, men begge foreldrene teka seg ungnon. Etter omlag 20 døvun ungane fløkter. Mýrisnípan to en kvarskvisen fugler I damer vel av fjalla seg I vøyton, gilon og sujon græse. Hon løyda seg føy ved vøyton tjadner og I vaton myrlente, og etter kikt, makkar, sniklar og krabbadur, omframt, fræ og plantetilfær. Hevas Mýrisnípa selja høyrest av somre, hon til lattast at ekkløya av vetre. Ta kæveliggur og hon løyda seg til løkjer og vøyton at finna seg føye. Ta ber til å være heipen og I frie at ekkløya henda vekra og holdtekjenta fugl helt nær vi, ein forverliga fram.